Ultimate er Jordans fremste kvalitetsverktøy, og hvis du maler med Jordan-metoden, går malejobben dobbelt så fort. Den riktige måten å male på er å rulle på malingen først, og så etterstryke med pensel. Forlenger skaft sparer deg for mye jobb. Jordan Ultimate maler mye lengre på ett dypp enn andre pensler. Ultimate-busten legger en jevn og fin tykkelse uten å dryppe. I stedet for klatting fordeler Ultimate malingen så overflaten får en riktig beskyttelse og flott finish. Med ønske om en riktig god malesommer.